Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd FanTV, Odd Linus. 3-2 mot Viking, men det ble litt unødvendig spennende på slutten der. Ja, det ble det, men jeg føler vi vinner fortjent. Vi presser i lenge, og jeg først på slutten jeg føler de faktisk kan fortjene en utligning, men uten det så synes jeg vi er bedre enn de heltene lenge. Mm. Hva tenkte du når det var rett før pause og det fortsatt var 0-0 da, og så plutselig dukker Kåse opp og skårer et utrolig viktig mål? Ja, det var deilig. Jeg er veldig fornøyd. Det var deilig. Det var fint mål, synes jeg. Svensen gjør en bra jobb sammen med Bakenga før, og så Kåse er perfekt plassert. To mål av Bakenga oppe i 11 nå, men det blir ikke noen nye mål på en stund. Det så ut som han fikk en strekk bak på låret da han tok straffa. Det er en liten, ikke krise, men det er en smell for Odd. Det kan også hende at vi har sett den for siste gang. Det er mye interesse og han ønsker å reise. Hva tenker du rundt den situasjonen der? Nei, jeg håper at han blir klar så fort som mulig. Vi trenger han blant annet i Drammen. Opp på sjetteplass på tabellen, av poeng med Rosenborg. Det begynner å se bra ut det her nå. Ja, fortsatt i det vi holder på med nå, så kan det gå bra. Jeg håper at vi fortsetter det her, så for Rosenborg har ikke vært det beste i år, så fortsetter sånn her, så kan det fort bli Europa neste år også. Hvor høyt sikter du på tabellen, Linus? Medalje. Det beste hadde vært gull, men akkurat nå så ser det ut til at det blir medalje for min del. Mm, men et nytt Europa-eventyr, det er realistisk å sikte på nå? Ja, det synes jeg. Vi har vært der oppe flere år nå, og det dappet litt av på slutten i fjor etter vi fikk smitte. Men uten det så kunne vi fort ha vært i Europa i år, mener jeg, men vi tar det neste år. Skal du på cupkamp i Tønsberg neste helg, eller? Hvis jeg får mulighet, så tar jeg turen. Jeg skal til Drammen til onsdag, så... Du skal det, ja? Ja. Ja. Det skal jeg, så det blir morsomt. 3 poeng der? Ja, selvfølgelig. Hvem var banens beste for Odd i dag i dine øyne? Bakenga. Han skårte 2 mål, var god offensiv, så hadde jo bra forsvar på sluttet, men jeg synes Bakenga fortjener det. Takk.